Ok, så i forrige video så startet vi med å utlede annengradsligninga som beskriver ei ellipse. Den som vi ser her. Og det som vi gjorde forrige gang, vi så her at hvis vi tar D1 pluss D2, så ser vi fra definisjonen at den summen må være konstant. Og forrige gang så fant vi også ut at D1 pluss D2, det var lik 2A. Der A, det var den avstanden fra senter av ellipsa ut til det punktet her. Vi fant også et uttrykk for D1 og D2, som vi ser her. Der vi fant ut at den C-en her, C-en det da avstanden fra senteret til brennpunkta. Det var da gitt ved at C i andre var lik A i andre minus B i andre. Der den B-en her, det var avstanden fra senteret og opp til det punktet her. Så det eneste som står igjen nå, for å vise at den ligningen her gir oss den ligningen her, det ren algebra. Men det kan fort bli litt grisete, så la oss bare ta den her nede, der man må holde tunga rett i kjeften. Ok, så da ser jeg her. Her ser vi at vi har noen rotuttrykk, så da det opplagt at en eller annen gang så må vi kvadrere. Men jeg vil ikke kvadrere på hver side av likhetstegnet slik som det står nå. Det mye bedre å få en av de rotuttrykka alene før vi gjør det, så jeg tar en av de og flytter over på andre siden. Så det spiller ikke en rolle hvem vi flytter over, men la oss ta den. Da står det her x minus x0 minus c i andre pluss y minus y0 i andre. Og så har vi rota. På andre siden står det 2a. Minus da den rota her, minus x minus x0 pluss c opphøyd i andre pluss da y minus y0 i andre. Og så, i andre. Og så må vi ta rota. Og sånn som det står nå, da skal jeg ta og kvadrere på begge sider. Så vi tar og opphøyer i andre på begge sider av likhetstegnet. Da ser vi at her kan vi bare ta og fjerne rotuttrykket. Så vi får her x minus x0 minus c i andre pluss y minus y0 i andre. På andre siden så får vi 4a i andre. Og så får vi 2 ganger 2a ganger minus den rota her. La meg ta den til slutt. Så tar vi heller og kvadrerer den her først. Da forsvinner rotuttrykket. Så vi får pluss. Minusen blir jo pluss når vi kvadrerer. Så vi får pluss x minus x0 pluss c i andre, pluss y minus y0 i andre. Så må vi ta da minus 2 ganger 2a, det blir 4a ganger rota av det som står her. Så det blir x minus x0 pluss c i andre, pluss y minus y0 i andre, og så rota av det. Så det som vi skal gjøre nå, det å hele tiden forenkle det vi kan. Her ser jeg med en gang en ting jeg kan forenkle. Vi har y minus y0 oppe de andre på begge sider. Så hvis jeg bare trekker fra y minus y0 i andre på begge sider, så kan jeg stryke den mot den. Og i tillegg, for å se hvordan jeg kan forenkle, så la meg gange ut den parentesen her. Men der jeg hele tiden beholder en parentes rundt x og x0. Hvorfor gjør jeg det? Jo, for hvis vi går opp hit og ser på den ligningen vi ønsker å ende opp med, så ønsker vi å ende opp med x minus x0 i parentes. Så da det jo like greit at vi bare beholder den i en parentes først som sist. Og da får vi her den parentesen i andre. X minus x0 i andre, minus 2c gange parentesen, x minus x0, pluss c i andre, sånn. Det var alt på den siden her, den her har jo forsvinnet.
lik 4a I andre. Og så ganger vi den parentesen her, da får vi x minus x0 I andre pluss 2c x minus x0 pluss c andre. Og så må vi ikke glemme det uttrykket her, så vi får minus 4a ganger da x minus x0 pluss c I andre pluss y minus y0 I andre, og så rota av det her. Går tilbake hit. Og nå ser jeg også en del ting jeg kan forenkle. Her har jeg x minus x0 I andre. Det og her. Så de kan vi stryke. I tillegg så har vi her minus 2c ganger den parentesen. Her har vi 2c ganger den parentesen. Så hvis jeg flytter den over på andre siden, så skifter den fortegn slik at vi får minus 4c x minus x0. I tillegg så ser jeg her at det står c I andre her, samme her, så de kan vi stryke. Så det vi står her med da, det rett og slett 4a I andre, det den her. Den har vi flyttet over, så da står vi kun igjen med den her. Så vi står igjen med 4a x minus x0 pluss c I andre pluss y minus y0 I andre. Og så rota det. Så nå ser vi her at det blir litt finere. Hvis jeg deler på 4 på begge sider av likhetstegnet, så kan jeg stryke de firerne. I tillegg, så det jeg skal gjøre nå, det å få den rota her alene, slik at jeg da kan kvadrere. Så hvis jeg bare flytter den her over på andre siden, så får vi her minus c, ganger x minus x0, minus a I andre, lik minus a, ganger den regla her, x minus x0 pluss c I andre, pluss da y minus y0 I andre, så må vi ikke glemme rota. Men før jeg kvadrerer, så la meg bare ta ganger med minus 1 på begge sider, vi har en god del minuser her. Så når vi ganger med minus 1 på begge sider, da ser vi at den blir pluss, og her får vi også pluss. Så hvis jeg nå tar og kvadrerer på begge sider, så ser vi her at siden vi har flyttet over den a-en, så det rett og slett å bare fjerne rotuttrykket. Bare huske på å kvadrere a-en også. Så det vi får her, det rett og slett... Vi kan jo ta og kvadrere det her først som sist. Vi får c I andre, x minus x0 I andre, pluss da 2 ganger a I andre ganger c ganger den parentesen, x minus x0, pluss da a I andre som blir a I fjerde. A I fjerde. Lik. Kvadrere her, da får vi a I andre, og så får vi da den rota her, den forsvinner. Vi kan jo ta og kvadrere den som står her når vi først I gang, men der vi da setter en parentes rundt her, så vi får her x minus x0 I andre pluss 2c x minus x0 pluss c I andre, da har vi kvadrert den her, og så står vi igjen da med y minus y0 I andre. Parentes slutt, for den her skal jo ganges med a I andre. Og her ser vi faktisk noe vi kan forenkle, for her får vi a I andre ganger 2c ganger den parentesen x minus x0, og det har vi faktisk her også. Så vi kan faktisk stryke den her mot det som står der, og la oss bare gjøre det først. Så da har vi c I andre, x minus x0 I andre, pluss a I fjerde, lik a I andre, a I andre, x minus x0 I andre,
pluss a i andre ganger c i andre, a i andre ganger c i andre, pluss da a i andre ganger det her, a i andre ganger y minus y0 i andre. Og nå begynner vi faktisk å nærme oss. La oss bare nå ta og sette inn for c. Så vi husker at c i andre, det var a i andre minus b i andre. Så hvis vi setter inn det her, så får vi a i andre minus b i andre, x minus x0 i andre, pluss a i fjerde, lik a i andre, x minus x0 i andre, pluss a i andre, og her får vi a i andre minus b i andre, pluss a i andre, y minus y0 i andre. Igjen så kan vi forenkle, fordi at vi får her a i andre ganger x minus x0 i andre, det har vi her, så de kan vi stryke. Og så har vi mer her også, her har vi a i fjerde, det får vi også når vi ganger inn a i andre med a i andre, så vi kan stryke den mot den. Kan vi forenkle noe mer da? Ikke foreløpig. Så da har vi her minus b i andre, x minus x0 i andre, lik, og her da, minus a i andre b i andre, pluss a i andre ganger y minus y0 i andre. Så la oss bare bytte om litt der. La oss nå gange med minus 1 på hver side, slik at vi får her b i andre, x minus x0 i andre. Og hvis jeg da flytter over den på andre siden, når jeg ganger med minus 1, da står en minus her. Flytter jeg over, så blir det pluss. Pluss a i andre, y minus y0 i andre. Her står det jo da a i andre ganger b i andre. Så hvis jeg nå tar og bare ganger med 1 delt på a i andre ganger b i andre, så ser vi her at det vi får da, da ser vi at den b i andre, den slår jeg den b i andre her, så får vi a i andre under. Så vi får x minus x0 i andre delt på a i andre. Den a i andre her, den kommer til å slå jeg den a i andre her, så vi får bare b i andre. Så vi får y minus y0 i andre delt på b i andre. Og a i andre ganger b i andre delt på a i andre ganger b i andre, det jo lik 1. Så det vi har fått nå, det at x minus x0 i andre delt på a i andre, pluss y minus y0 i andre delt på b i andre, lik 1. Hvis vi går opp hit, så ser vi at det var jo akkurat det vi skulle vise. Så hvis vi har en ellipse, altså det vil si alle punkter hvor summen av avstandene fra to faste punkter, det vil si brennpunktene, konstant, det vil si da den røde linjen her, så den beskrevet ved den ligningen her, der x0, y0 senteret til ellipsa, a det avstanden ut hit, og b det avstanden opp her. Så det altså ligningen for ei ellipse.